Etikken forandrer seg hovedsakelig fordi samfunnet forandrer seg. Et eksempel på det er, mens det før var en viktig plikt å kanskje ta vare på de eldre, gi penger til fattige, så har samfunnet forandret seg. I dag så er mye av dette overlatt til velferdsstaten, og det er blitt en plikt å betale skatt. Dette er selvfølgelig, vi bør også ta vare på de eldre og gi til de fattige, men tyngdepunktet har forskjøvet seg. En annen ting som gjør at etikken forandrer seg, det er, Hegel har en forklaring på det. Vi mennesker har masse motstridende behov. Vi ønsker frihet på den ene siden, og så ønsker vi trygghet på den andre. Det er veldig vanskelig å tilfredsstille disse behovene samtidig. Så da har vi gjerne i en epoke, så tilfredsstiller man behovet for trygghet. Og til slutt så blir friheten blir fullstendig kvalt. Og så gjør man opprør og slår kontra, og så får man en epoke med enormt fokus på friheten. Og så, nå er vi kanskje der, og så begynner noen å lengte etter en sterk leder og tradisjon og så videre. Og så kanskje slår det kontra igjen. Ja, det kommer an på hva vi mener med etikken her igjen da. Hvis man mener hvorfor forandrer folks tenkning om etikk seg, så handler det nettopp om at samfunnsforhold, historien påvirker hva vi tenker, hvilke spørsmål vi stiller, hvilke svar som er tilgjengelige for oss. Men hvis vi spør, forandrer liksom de etiske sannhetene seg da, over tid? Er det slik at noe som kan være rett på et tidspunkt, kan være galt på et annet? Og på en måte så vil de fleste si at det kan det jo være. Når lokale skikker og tradisjoner endrer seg, så kan det være at det som tidligere var respektfullt for eksempel, senere blir respektløst. Men er selve målestokken, altså det at respektfullhet er bra og at respektløshet er dårlig, forandrer den seg også? Og det er jo et litt større spørsmål. Det vil på en måte, man må spørre seg, er det slik at historien, er det slik at den påvirker, har den makten til å kunne forme slike ting også? Og det kommer kanskje an på da, hvis man ser på etikken som en veldig sånn sosialt konstruert ting, som en ting som lett kunne vært annerledes, så kan man se for seg at etikken forandrer seg mye opp gjennom historien, altså hva som ultimat, dette er sant om etikken, kan forandre seg opp gjennom historien. Men hvis man tenker at etiske sannheter er noe mer grunnleggende, noe som kanskje hefter ved verden som sådan, eller ved liv som sådan, så vi må kanskje helle i retning av at nei, de etiske sannhetene, de forandrer seg ikke med historien.